Hallo folkens, og velkommen må jeg si til hver og en av dere til denne episke, episke episoden der vi kan faktisk sikre opprykket til divisjon 4. Greia er da at vi trenger én kamp, det er én kamp som gjenstår i denne divisjonen her. Hvis vi vinner, så vinner vi divisjonen. Hvis vi taper, så drykker vi hverandre opp, men vi får ikke tittelen. Det har vært en svært turbulent serie, eller sesong for å si det på den måten, og jeg vil virkelig bare avslutte med et smell og vinne. Og den der forbanna gressklipper som går utenfor er så irriterende. Men før vi gjør det, folkens, vi smeller opp grunnloven, og ja, der har vi den. Vi har reglene og hele pakka der, jeg trenger ikke gå gjennom de. Dere vet hva som skjer, og hvis vi rykker opp, så blir det Sølvinforms. Rettere sagt når vi rykker opp, men når vi rykker opp med tittern i behold. Så la oss blå om til neste side, her har vi, vet du, kickersamlingen, og i dag så er jeg gira på noe bra. Altså, vi har fått en del norske, vi har fått en svenske i Ekdal i forrige episode, det var bra, og jeg, nok en gang, jeg må beklage for at jeg ikke tok opp audio. Det var et par av dere som ble litt sinna, så jeg må ærlig drømme det, men jeg forstår, altså, det er dumt når jeg ikke tar opp audio, så jeg beklager for det, men jeg skal unngå å gjøre det samme nå. Og hvis, folkens, ja, dere smalte like-knappen på E90 Draft, men hvis dere smelter i den her også, så kan jeg love dere en knakende god video på torsdag. Altså, med knakende, så mener jeg knakende, altså, den er knakende god, den er bedre enn E90 Draft, for å si det på den måten. Så legg en like, så ser dere det på torsdag. 1000 likes, og jeg er mer enn fornøyd, men da... Da tar vi den pakken her. Det er den pakken her sin tur. El-spiller nummer uno er Fernando Llorente, en spanjol. Kan jeg jo ganske beleilig det. Christian Eriksen, vi er ikke så glad i Tottenham-spillere. Witzel, det er en ny spiller, han har jeg ikke fått før. Veldig pent kort, for å si det på den måten. Og Ricardo Rodriguez, har jeg ikke fått han før. Tatt en selfie med han, det er dere klare over. Jeg tror dere er klare over det i hvert fall. Jeg møtte den i Berlin, sånn helt random. Og så har vi Harry Kane, det var to Tottenham-spillere i en pakke, det liker vi ikke. Og til slutt så har vi Negredo. To nye kort, Ricardo Rodriguez og Axel Witzel. Resten har jeg fra før av. Jeg ville gjerne ha noen skandinavere. Men da blir det rett og slett å vente det et par episoder til. Å nei, jeg kommer dessverre ikke å åpne mer enn en pakke denne episoden her. Det er fordi jeg har litt få kickerspakker, og jeg vil gjerne åpne pakker i fremtidige episoder også. Så dette er laget, jeg tror vi kjører på med det i siste kamp også. Jeg har store forhåpninger om det. Laget vi kommer opp mot har... Oi, det er et interessant lag. Ok, greit, vi har en Robben. Vi har en Gary Lineker på topp. Den er interessant. Vi har en Konoplyanka. Litt sånn rart lag, men jeg liker det. Nei, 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 nei. Å, herregud, det der gikk dritfort. Nei, nei, nei. Ok, greit. Game on. Nå skal jeg ikke slippe inn noe mer mål, og jeg skal score mange. Nei, nei, nei. Altså, hvordan er det der mulig? Den går jo igjen. Å, det der er så fattig. Ok, hva skjer nå? Tappte jeg den kampen her nå? Eller var det en reddende engel som redda meg akkurat nå? Ok, vær så snill, ikke var meg. Å, herre mann, hva skjer nå? Altså, det er en gud her inne som vil meg godt. Hva er du? Hvor er du? Hva vil du? Altså, vi lå under med to mål, og så kommer det en gud og bare får han der til å quitte. Hva er det voodoo-greiene her for noe? Ok, da prøver vi oss igjen. Hva er det som skjer? Det er et nytt lag, et nytt BPL-lag, mange City-spillere. Ellers så er det litt Chelsea og litt United. Huff, det her blir vanskelig. Seb Larsson, Seb Larsson, Seb Larsson. Nå får mannen med seg, han der de gir til. Seb Larsson! Altså, Gud, hvor høyt jeg elsker den mannen der. Åh, han er futionens svar på Martin Ødegaard, rett og slett. Jeg kan bruke Martin Ødegaard også, men han her er helt vilt mye bedre. Tetti er der ute nok en gang. Legger den ut i Tetti. Kanskje han ser den? Nei, det gjør han ikke. Et touch tett i, og så der de gru til. Kan vi være sånn til å score? Og steike, nå er Ibra mye å løpe på her. Tross sin spurtastighet, så kan han faktisk dra av mannen her. Nå går vi igjennom, nå går vi igjennom. Se på Ibra Kadabra, legger den i nærmeste, og der er det gold i Ibra! Nei, han er ikke kjapp, men du kan ikke gi Ibra så mye rom. Altså, snakk om fortjent mål. Det der er så virkelig fortjent. Jeg har presset og presset og presset, og endelig får jeg mitt andre. Nei, det her er ikke offside heller. Nå er det bare opp til deres, Michael. Kan du gjøre noe? Nei, da, du er sjanseløs mot Aguero. Det skjer ikke, min gode venn. Det skjer ikke. Nå skal vi rett opp og putte vi. Breitveite går igjennom. Breitveite fortsetter. Dribler. Tar alle mennene av. Her kommer Tetti. Der skal det være tre. Goal, det er Tetti. Det er fantastisk gjort av Breitveite. Han bare drar av alle. Går innover i banen. Sender gjennom en umarkert Tetti. Og der er det goal. Ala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 l
sier nei, i nærmeste, din idiot. Altså, hva gjør du, Agger? Åh, det her er så sykt irriterende. Nå, Breitveite, kom igjen da. Åh, det her er irriterende, det her er så sykt irriterende. Hvorfor driter jeg meg ut? Åh, jeg har holdt livet akkurat nå. Åh, jeg føler meg som Chelsea nå, det er like dårlig sesong som de. Altså, virker jo opp da, men herre mann for en elendig sesong. Men ja, folkens, hvis vi blar opp grunnloven, svopp, der har vi nå.
Nå skjer det. Nå skal vi ta en ny spiller, og nå skal vi få en danske. Og ja, jeg tror dere vet hvem dette er om 3, 2, 1. Christian Eriksen, velkommen til klubben. Altså, nå skal du skape revolusjon i det laget her. Du skal få oss tilbake til storhetstiden, som var i 9. divisjon. Men ja, jeg må legge om formasjonen, jeg må bytte spillere, jeg må gjøre alt, og jeg skal gi Zlatan én siste sjanse, og bevise seg verdig den spissplassen, for det Breitveite ligger og lurer. Så jeg skal bygge et lag, og det er klart om 3, 2, 1. Her har vi laget. Vi har da Christian Eriksen som CDM, og du tenker sikkert, hva er det du driver med, Randule? Vel, jeg bytter han og Tetti in-game, det vil si at Tetti går ned på CDM, og Eriksen opp på CM. Noen er off-cam, blant annet Linnes, Agger, Joshua King og Ibra. Resten er på fullkjemi. Men jeg tror det er greit, fordi jeg har på benken også en Breitveite i tilfelle rottfelle med da Ibra. Men la oss gå inn i 4. divisjon, forhåpentligvis skape oss bedre muligheter, bedre mål, bedre sjanser og bedre poengsum. Neste kamp er et helt rottet. Er det her 4. divisjonsmateriale? Vi har en legende, vi har inform i midten, vi har symmetri med team mot Precision på breddene. Det her er bra lag, ass. Så verste er jo, det er ikke dårlig team mot det siste kort heller. Det er liksom Chatov og Prome som kanter, og de er dritgode, både skuddmessig og pacemessig. Nå, gutta, det er nå vi skal bevise at vi er et lag å regne med i de øvre divisjonene. Åh! Altså, hvordan legendedrit? Altså, nå begynner jeg å bli genuint irritert her. Altså, det skjer ikke. Åh, offside, ja, takk Gud. Tetti! Åh, det er noe av det deiligste jeg har skåret noensinne. Åh, det er så nydelig. Ibra tar et fin passning til han. Tetti står stillestående og bare skyter den til universets ende og videre. Altså, det der er beinhardt. Jeg elsker deg, Tetti. Åh! Altså, nå nærmer det andre omgangen seg, og da skal jeg love deg, da blir det andre boller. Tetti står helt umarkert. Kan han få sitt andre for dagen? Tetti! Hahaha! Kongen! Åh, nå er jeg helt i ufokus, hallo. Altså, den der går inn, det er helt sjukt for en scoring det der er. Altså, den kruttsavla han har i støvlen i dag, den er helt enorm. Ok, folkens, jeg har 2 skudd, 2 på mål og 2 mål. Tetti er midtbanespiller og har gjort det. Hvis ikke det her funker, da vet jeg ikke hva som er problemet. Eriksen går igjennom. Eriksen, se på Eriksen, snurrer litt rundt, fortsetter. Kom igjen, Eriksen, send gjennom der, fortsetter. Eriksen i nærmeste. Ja da, revolusjon! Åh, det er deilig. Nå er vi tilbake igjen, folkens. Nå er vi tilbake igjen. Eriksen og Breitveite-komboen kommer til å bli dødelig. Sorry, Zlatan, men du er offisielt benka. Åh, det er så deilig. Altså, dere aner ikke hvor godt den seieren her smaker. Altså, bare se på teknikken. Det er så nydelig å se på det skuddet der via tverliggerne inn. Aha, det er et nydelig syn. Det er rett og slett nydelig, det der. Ja, Tetti er tom for kontrakter, da. Vel, det er han ikke på en veldig, veldig, veldig god stund. Ok, Zlatan, jeg har gitt deg et par kamper. Jeg sa at dette var den siste. 10 på 12, det er greie stats. Men for all del, du kunne ha spilt 10 ganger bedre. Derfor er det nye laget slik. Ok, det her tror jeg kan bli bra. Vi har da Sisto og egentlig en generell dansk side på store deler av banen. Vi har bare 3 spillere som ikke er danske. Det er Tetti, King og da Olsson. Hvorfor spør du? Jo, fordi jeg skal vinne, og danskene er det overlegne beste laget. Da FIFA-messig, altså Sverige kvalifiserer seg til EM, men Danmark synes jeg er det beste laget. Dagens siste kamp er mot et fullt Leicester-lag og et sabla bladet. Og et sabla bladet også. 3 hero-kort, etter Wes Morgan team of the season, og et par informs. Og med et par informs så mener jeg da Maris og Wardy, så det kan bli vanskelig. Ok, jeg er fristet til å ta lang touch, og det gjør jeg nå, for han gir meg masse rom. Hva er han driver med? Vi ruller den innover, tar finesseskuddet, og der bør det være 1-0. Breitveite, hva sier vi til det? Shhh! Ah, det er nydelig å kunne hysje igjen. Åh, det varmer hjerterota. Eriksen, nå har jeg på følelse at det kommer til å bli et bra mål her, på en eller annen merkelig grunn, men jeg tror det kommer til å bli et bra mål. Jeg har det på følelsen, og det skjer! Christian Eriksen, kungen. Eneste som er feil med han karen her, er at han spiller i helt feil distrikt i London, og det er en utsøkt scoring. Ok, vi er igjennom med King. King tar en Rabona inn til Eriksen, og der er det gal. Nå begynner vi å komme i lekende humør igjen. Et mål til, så tror jeg han her er ferdig, da har han ikke lyst til å spille mer. Mike Jensen, skal vi bare ta ett touch til og skyte? Ååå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 
Altså, la oss bare definere denne episoden her som den danske revolusjonen. Og som jeg sa, ett mål til, så er han borte. Vel, der hvor lukter jeg? Åja, stemmer det. Jeg lukter at jeg har rett. Åh, denne episoden her har vært en så sykt opptur. Altså, det her er en av favorittepisodene mine så langt. Rett og slett fordi vi har skapt et nytt bra lag.
Off to a flying start, som de sier på godt norsk. 6 poeng av 6 mulige, og det er rett og slett nydelig. 1000 likes, så kommer det en helt spesiell FIFA-video på torsdag. Med andre ord, husk å få den her til 1000 likes, da blir det det. Utenom det, så håper jeg du har en fantastisk dag. Jeg har en strålende en. Jeg har vært en dulle, du har vært en legende, og vi snakkes.